Nå har vi lært en del potensregler, og i denne videoen her så skal jeg gå gjennom 2 eksempler, hvor vi kombinerer en del av de potensreglene som vi har lært så langt. Det første som jeg har lyst til å gjøre i denne oppgaven her, det er også å få vekk denne parentesen her. Og da bruker jeg den regelen som vi har her, a opphøyd i n opphøyd i m, er lik a opphøyd i n ganger m. Så vi får her a opphøyd i 3 ganger minus 2. Og når vi opphøyer noe i 0, så får vi 1, så vi kan godt skrive ganger 1 her. Under brøkstreken så lar jeg det stå sånn som vi har det fra før av. A opphøyd i minus 5 ganger a opphøyd i minus 1. I neste steg nå, så har jeg lyst til å flytte disse to opp, sånn at alt kommer på en linje. A i 3 ganger minus 2, det blir a i minus 6. Ganger 1, det er ikke nødvendig å skrive. Så tar vi disse to, og så bruker vi den regelen som vi har her. Når vi har noe under brøkstreken og flytter det opp, så skifter eksponenten fortegn. Så vi får gange a minus 5, det blir til 5. A i minus 1, det blir til a i 1. Nå kan vi bruke den regelen som vi har her. Vi har samme grunntall, og da kan vi plusse sammen eksponentene. Minus 6 pluss 5 pluss 1, det er det samme som a opphøyd i 0. Og når vi opphøyer noe i 0, så får vi 1. Da skal vi se på denne oppgaven her. Den ser litt mer avansert ut, men hvis vi bare tar dette steg for steg, så løser dette seg fint. Det jeg vil starte med, det er å ta vekk alle parentesene. La oss bare se på denne først. I dette tilfellet her så bruker vi denne regelen som vi ser her borte. Vi får da 2 opphøyd i minus 1 ganger a opphøyd i minus 1. Så går vi til neste parentes. Nå må vi bruke en kombinasjon av disse to reglene. Da får vi 2 opphøyd i 3 ganger 2. Og vi får a opphøyd i 2 ganger 2. Så skal vi ta vekk parentesene her nede, og igjen så bruker vi en kombinasjon av disse to reglene. Vi får 2 opphøyd i minus 2 ganger minus 2. 2 opphøyd i minus 2 ganger minus 2. Her er det viktig å ha med parentesene. Ganger a opphøyd i 3 ganger minus 2. A opphøyd i 3 ganger minus 2. La oss da bare regne ut det vi har så langt. 2 opphøyd i minus 1 ganger a i minus 1. Så får vi ganger 2 i 6 ganger a i 4. Ganger 2 i 6 ganger a i 4. Og nede så har vi 2 i 4 ganger a i minus 6. 2 i 4 ganger a i minus 6. Nå har jeg lyst til å ta disse to og flytte de opp på samme linje. Og da husker vi at eksponentene bytter fortegn. Vi bruker altså den regelen som er her. Vi får at dette blir lik det som er oppe her. Det blir akkurat likt som før. 2 i minus 1, a i minus 1, 2 i 6, a i 4. Så står det gange mellom de. 2 i 4, når vi flytter den opp her, så får vi 2 i minus 4, ganger 2 i minus 4. Og når vi flytter denne opp, så får vi ganger a opphøyd i 6. Nå begynner vi også å nærme oss slutten. Det jeg vil gjøre, bare for å få litt bedre oversikt, det er å samle de potensene som har samme grunntall. La oss starte med å samle toerne våre. 2 i minus 1 ganger 2 i 6 ganger 2 i minus 4. Og så samler vi a i minus 1 sammen med a i 4 ganger a i 6. Til slutt nå så bruker vi den regelen her som sier at hvis vi har samme grunntall, så plusser vi sammen eksponentene.
Så vi får 2 opphøyd i minus 1 pluss 6 pluss minus 4 ganger med a opphøyd i minus 1 pluss 4 pluss 6. Det vi står igjen med her, det er 2 opphøyd i første og a opphøyd i 9. Så pleier vi ikke skrive 2 i første, vi pleier skrive 2, så vi skriver 2a opphøyd i 9.